Og du har kommet til bort der, du. Kommer. Og jeg har jo night outfit, jeg. What happens? Oh fuck, der gikk kamuflasjen over. Worst place, fuck. Jeg skal sprenge de zombiene. Woohoo, de fløy! Brukte du granat? Ja. Oh, nice. It's open. Gi meg en til nå. Ok. Nice. Yeah, very nice. I guess it's open season time then. Fuck you all! Nei, hvis jeg tar det i hodet, så gjør det det, men... Faktisk, på ett skudd. Åpner du denne bilen? Åh, åpne. Åh. Det var ingenting igjen.